Og så jo lønningene i disse to selskapene skrudd opp på nivå med det private næringsliv, og kanskje over. Akkurat. Og du kan si det å være, sitte i ledelsen i disse selskapene her, det er jo for det første, de trenger ikke forholde seg til finansmarkedet. Egentlig ikke å forholde seg til kunder. De trenger ikke å forholde seg til konkurrenter, som man må gjøre i et privat børsnotert selskap, hvor du må forholde deg til alle tre på en gang, pluss en rekke andre ting. Likevel så er da lønningene skrudd opp. Hva snakker vi da? Nei, det er 5, 6, 7 millioner kroner i året.